Her er Camilla Antonsen, klar til start I sin Volvo S40. Men det går ikke så veldig lenge før det ender med en snurring I første sving og en kjempesmell der også Terje Morstad innblandet. Den som stikker av gårde og som slipper unna det meste, han heter Lars Zachariasen og fra Sverige og ble norsk mester I rallycross I 2003, kanskje takket være denne manøveren. Ganske smart det der, setter I gang en reaksjon med Camilla og Terje Morstad, og så forsvinner han selv ut av bildet. Og Camilla får seg en ordentlig smell. Oi, der kom det en til, gitt. Den kjente vi. Her restene av Morstad og Camillas biler, og Lars Zachariasen, han på vei ut på nye runder. Det han som ligger på innersiden med PV, og det han som setter det hele I gang. Håper ikke dommerne så det. Det blir trangt inn I første sving, sånn har det alltid vært på Lynås, og det har vært noen episoder her som har medført relativt mye jobb for karosseriverkstedene.